Thank you.
Tusen takk, Stefan. Og nå kommer vi til slutt med felleskoret i tillegg opp på scenen. Siden vi tenkte at det holdt ikke med 120 i koret, vi må nesten legge til 180 til, så det blir trangt om plassen. Det vi skal synge er sammen helt til slutt nå, er først Mendelssohns Da Nobis Pacem, den også kjent med på tysk med Herr Lions Frieden, men vi synger opptatt på latin. Og det betyr gi oss fred. Og det er det vi avslutter konserten med før aller siste stykket, som blir vår beste dag. Da dirigert av Hedvig, som går tredje klasse på musikk. Så det gleder oss også stort til. Men først også, gi oss fred.